Ja, ny dag, nye muligheter. Hvor mange første kastene i dag? Toppen er to. Det flo om tre timer, men sjøen er jo allerede der han trenger å være på. Flo egentlig. Det er veldig høy vannføring i dag, eller veldig høy sjø i dag. Det er springflo nesten i dag. Det er veldig vekslende vær. Sola skinner tidligvis, og det følgeregner. Men det er veldig lite vind da. Fisker med en bitteliten gammel utslitt jiggy. Så har jeg godt sektor. Og det er jo Coastal Creature Tanks. Det er egentlig bare den andre turen i høst her i lokalområdet. Så det blir bare å skippe rundt i dag og ta noen kast her og der og se om vi finner noen fisk. Det er ikke på en måte helt inne i det, så jeg vet ikke hvor fisken er egentlig. Skummelt inn her, for det er veldig grønt. Og så er det noen steiner over her, og det er veldig skummelt. Det er en nydelig liten vik. Det er havørn. Der. Det er havørn. Heftig. Og vindstyrene når jeg kom her også. Nå ser vi på denne blåsa. Den regner også. Det har vært av og på med regn i hele dag. Oi, oi, oi! Det synes jeg er ganske fin fisk også, det. Jeg pleier å være stort sett godt da, men denne ser jo ganske fin ut. Han slapp rett før jeg hadde han basically i hovedet det han slapp. Men ok, det var ikke en, det var ikke en matfisk uansett, det var en, faktisk en ganske tynn fisk.
ledig. Fuck, altså. Men da var jeg på fisken her. Det er en ny år også, jeg. Det var kult at det var fisk da. Det var egentlig en, så ut som en, det var en helt grei fisk faktisk, jeg tror han faktisk over minstemål også. Men han var veldig slakk. Jeg kan se, ikke akkurat her som ligger nå, men hvis det ligger litt mer bak der, så kan jeg se huset mitt. Inni der. Det er ikke lenger vekk enn det. Jeg står på terrassen min hjemme og ser denne plassen her. I hvert fall den brua der. En liten tasse, der datt han av. Ligger greit. Ja, nå jeg ute i Høgsfjorden. Som dere sikkert hører, så blåser det en del mer her. Det blåser det stort alltid. Og som oftest ifra nordvest, og det har vi i dag. Thank you.
kommer til her nå som jeg vil fiske på egentlig. Det kommer alt for langt ut da. Koppen var der. Ja. Det gikk lett for meg å få noe der, men det er jo et sikkert tegn på at det er fisk. Det er ganske håpløst for meg å få noe her nå, for det så sikkert koppen. Koppen lusker rundt duppen der, der er den igjen. Så, men det er ikke noe fisk her, så det biter nå. Det er bra å prøve. Ganske håpløst å fiske her nå, for det blåser så mye, og det blåser, jeg blåser rett på land, så jeg kommer til å fyke på land på et blånk. Det er derfor jeg lar motoren stå også, sånn at jeg fort kan, kjapt kan komme meg vekk.
liten kjøret som følte dette, han har på tre ganger. Så nå. Så var det en liten tasse da. Nytte. Kunne godt tatt den der. Der nappet det igjen. Der nappet det igjen. Ekka. Sikkert bare noen små tasser. Skikkelig ruske der. Det er veldig flott vik. Det er veldig godt å fiske der i dag. Det blåser så mye. Thank you.
Her var den her. Hver gang det kommer en sånn uværsky, så med regn og greier, så kommer det vind. Når den forbi igjen, så stiller det igjen. Fint det. Går det an å gå gjennom på flo, men ikke på fjære. Steng den her inne da. Veldig, veldig rundt vann. Det er cirka en meter dypt her. Fisk i sundet her. Hva er strømmen der? Thank you.
Sykkelen. Den liten nasse, ja. Den. Oi. Ja, der gikk den. Nei, som at det litt tidlig ennå. I dag det den 23. september. Jeg tror det litt tidlig ennå. Det var gode høstfiske. Det virker som storfisken ikke har hjem fra sommerbeite ennå. Igjen. Det tror jeg var en fin sjøret. Den kjente ikke ut som en lyr, for å si det sånn. Backingen blir bra til seg. Det snører er altså 27 meter. Det er 3 meter fort om. Fem meter til det snøret. Thank you.
Nei, det ikke mye liv altså. Ganske, ganske dødt for å si det enkelt. Det var litt stil enda på høstfiske. Godt igjen, det hører dere sikkert. Der napper det. Smått heller. Sånn. Liten kasse. Finn den nå. Liten kasse der, dette også. Nå skal jeg ha en liten kasse der. Det er hun den også. Det er jo en nydelig plass. På veggen her startet min kjøretkarriere. Fra land. Med sluk. Fikk min første kjøret her i april 2017. Det var det som tente, egentlig tente den gnisten. Ikke akkurat i det området her.
Den tiden i 2017 så var det veldig gøy å fiske her, for det var alltid masse fisk her. Men det altså ikke sånn. Kjellene ser noe bak her i det her. Masse fisk her før. Det var en skikkelig god plass før. Vaka fisk overalt her. Sånn er det ikke lenger.